Heisann folkens, nå er det tid for OL. Det er mange av dere som er interessert i det, det vet jeg. Og i den forbindelse så har Ytringen Avis sagt at nå skal vi ha en skikkelig OL-konkurranse. Så jeg tok kontakt med Holand, Sport 1, på Rørvik. Og her, folkens, ser vi på det. Hoka Clifton, vi har fått to sånne par som vi skal få lov til å dele ut. Og for å være med i konkurransen om å vinne et sånt par, så kan du svare på to spørsmål. Altså det er to konkurranser da. For det første så vil vi gjerne vite hvor mange gull tror du at Norge får under årets OL? Og spørsmål nummer to, hvor mange medaljer får Norge totalt? Altså gull, sølv og bronse. Hvis du vil være med på denne konkurransen, sender du en e-post til ytringen@ytringen.no. Eller du kan også sende en tekstmelding til 909 17 353. Det er til meg da. Og så blir du med. Men jeg må ha svaret fra dere i løpet av lørdagen. Altså i løpet av lørdagen så må det svaret være inne hvis du skal være med i konkurransen om å få et splitter nytt par med joggesko. Lykke til!